Anvendt statistikk. Vi skal nå fortsette med kapittel 3 og se på kontinuerlige stokastiske variabler. Og de kontinuerlige stokastiske variablene, der det er to tema vi spesielt skal se på. Det er sannsynlighetstetthet og den kumulative sannsynlighetstettheten for stokastiske variabler som er kontinuerlige. La meg bare si som en liten kommentar at i forbindelse med diskret sannsynlighetsfordeling så snakker vi om punktsannsynligheter i stedet for en tetthet. Så jeg er litt nå forut for min tid og sier at ok, f av x her, det er det vi kaller en sannsynlighetstetthet. Men vi kaller også her, kaller vi også f av x, sånn som dette, i forbindelse med diskret sannsynligheter, så kaller vi det da punktsannsynligheter. Dette skal vi se litt nærmere på i denne videoen her. Så fra kapittel 1 så ser vi at vi har da en sannsynlighetsmodell er kontinuerlig dersom sannsynligheten for et hvert gitt utfall i utfallsrommet er lik null. Dette høres veldig rart ut, men vi skal i denne videoen her se at det ikke er så rart allikevel, for det er en fundamental forskjell mellom diskret og kontinuerlige stokastiske variabler. Så hvordan kan da en sannsynlighet bli null når sannsynligheten for et gitt utfall i utfallsrommet er lik null? Jo, det skal vi da blant annet svare på i denne videoen her. Så en stokastisk variabel, den er kontinuerlig når altså den tilhørende sannsynligheten er lik null. Så det er det vi da ser på som, det her er altså en kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Dette her er da en kontinuerlig stokastisk variabel. Så la oss se litt forskjellen på de begrepene der. Vi illustrerer det ved et eksempel ved å slå en mynt. Vi har da eksperiment E med å slå en mynt uendelig antall ganger og registrere om hvert kast er en krone eller om det er en mynt. Legg merke til det viktige her, nemlig at vi gjør det uendelig mange ganger. Det betyr at utfallsrommet i denne sammenheng er at det er ett utfall ui, sånn som dette her, men det er for ett kast, men når vi da har uendelig mange kast, så skriver vi på en måte her indeksen i fra 1 til uendelig. Det betyr at et utfall i kast nummer i da, kan enten være krone eller mynt, så ser vi på ett gitt utfall, så det er enten krone eller mynt, men vi tar da uendelig mange av den der, så den uendeligheten her, den sier vi, illustrerer det på denne måten her nå. Så dette er et viktig detalj i utfallsrommet. Sannsynlighetsloven er jo da, i den sammenheng her, da vi har et kontinuerlig tilfelle, nettopp fordi at vi har uendelig antall kast, så er altså sannsynligheten for et nytt utfall lik null for et hvert utfall i utfallsrommet. Veldig rart. Hvordan kan dette henge sammen? La oss ta en liten kikk. Så av den grunnen så er dette altså en kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Vi har uavhengige kast, og vi har n antall kast. Så la oss se på da, hvis vi da for eksempel har at alle kast, n kastet i mynt, er krone, så det er krone, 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 og alle er krone, da ser vi at det er en halv gange en halv gange en halv gange en halv n antall ganger, som da skrives på den formen her, en halv opphøyd i nt, og det er som vi husker fra matematikken, 1 i nt delt på 2 i nt, og det blir da bare den her, for det er 1 i nt, er lik 1. Altså 1 gang 1 gang 1 er fortsatt 1, så det står vi an da med 1 over 2 i nt på den måten der. Så uansett hva slags kombinasjoner vi har av m og k, sånn som dette her, så blir utfallet da 1 over 2 i nt. Så generelt blir det her at utfallet blir 1 over 2 i nt når vi har et endelig antall kast n. Men når vi tar grenser, ser vi, når det antall kast går mot uendelig, for det er det vi gjør her, vi lar altså n, som er antall kast, vi ser her, n antall kast, og lar antall kast gå mot uendelig, da ser vi at vi får 1 over 2
i nt når n går mot uendelig, og det er lik 0. Den grenseverdien er lik 0. Og det er forklaringen på at vi har, og da har vi altså en kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Men legg merke til det, at det er kun kontinuerlig i den grensa når vi gjør n lik uendelig antall kast. Vi må stå litt nærmere på dette her, for det er fortsatt litt mystisk. For å gjøre det, så ser vi på en stokastisk variabel som vi definerer på følgende måte. Vi starter da med ett kast, og så ser vi da på to kast og tre kast og så videre, og så ser vi på Nils antall kast, og så lar vi Nils da gå mot uendelig til slutt. Det er på en måte strategien. Så la oss starte med ett kast. Og husk også da definisjonen av en stokastisk variabel. Jeg bare nevner det som en liten digresjon nå før vi går løs på akkurat det spesielle tilfellet her. Det er at en stokastisk variabel er altså en mapping. Vi tar altså utfallet fra utfallsrommet, omega, og mapper og assosierer det med tall på den reelle tall-linja. Det er den generelle, litt abstrakte definisjonen av en stokastisk variabel. I vårt tilfelle så gjør vi følgende. Vi tar oss en stokastisk variabel og mapper fra utfallsrommet og inn mellom i intervallet 0 til 1. Så vi begrenser oss i dette tilfellet mellom intervallet fra 0 til 1 og ser kun på det tilfellet i dette eksempelet her. Så tar vi da, hvis vi har n lik 1 kast, så ser vi at da har utfallet, da ser vi at hvis det er mynt, så ser vi at da er den stokastiske variabelen 1. Hvis utfallet er krone, så sier vi at det er 0. Det er en stokastisk variabel som vi bare bestemmer oss for å se på, og så ser vi litt på egenskapene til den stokastiske variabelen, og tilhørende vekt og tilhørende sannsynlighet. Så hvis vi har, da tar vi altså n lik 1 kast, når hvis vi ser på n lik 2 kast her nå, da tar vi et gjennomsnitt av følgende. Vi tar da et gjennomsnitt av den der denne er lik. Hvis vi ser n lik 2 her, så ser vi at den der, den er da vist en hjelpevariabel sett, som er slik at hvis det er mynt, så er det 1, og hvis det er krone, så er det 0. Men da må vi også samtidig gange med vekta for akkurat det utfallet, for akkurat det, den sekvensen av kast. Så jeg bare nevner det som en digresjon her, at den her kan skrives som 1, eller i da, i fra 1 til n av verdi ganger vekt. Så det er verdien her, enten 0 eller 1, og vekta er da sannsynligheten for det aktuelle utfallet. Dette var litt abstrakt, la oss se litt mer konkret på det her, og gjøre noen figurer. Vi starter som sagt med ett kast, og da ser vi at vi har her x1. Vi plotter da x1 her, noe som er stokastiske variabel, og ønsker jo da se på sannsynlighetsloven, den her sannsynlighetsloven på y-aksen her, som funksjon av den stokastiske variabel. Og da ser vi at i det tilfellet når vi har krone, jo, det var jo et tilfelle her, så assosierer det vi med tallet 0, ok, og hvilken vekt har det? Hva er sannsynligheten for at vi har krone når vi har kaster bare en gang? Jo, det er jo da en halv. Derfor så blir den der en halv. Så ser vi på neste. Vi kan også utfalle mynt, og vi ble jo enige om det, om å bruke at hvis utfallet er mynt, så assosierer vi det med en stokastisk variabel som har verdien 1. Det betyr at mynt her, den er da lik 1 her nå. Og hva er vekta, eller sannsynlighetsloven, eller bare sannsynligheten for at det utfallet inntreffer? Jo, det er jo som før, sannsynligheten for mynt er da en halv. Med andre ord, denne er også lik en halv. Da har vi altså plottet sannsynlighetsloven som funksjon av den stokastiske variabelen x1, som mapper fra utfallsrommet og inn mellom intervallet og 0 til 1, og det var tilfellet for ett kast. Da ser vi på to kast. For to kast så gjør vi akkurat det samme. Vi ser altså på sannsynlighetsloven P, som dette her, som funksjon av x2. Men i dette tilfellet så er da x2 gitt ved denne her. Så la oss for eksempel regne ut denne x2-en her, stokastiske variabelen her. Vi tar da at utfallet er lik
Vi ser da på utfallet mynt, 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 og regnet ut av den tilhørende stokastiske variabelen x2, fordi at vi har da to kast, mynt, mynt. Jo, det er da ifølge den formelen her, så summerer vi fra kast 1 til 2 over hjelpevariabelen z av ui, verdi ganger vekt, sånn som dette her. Jo, men da tar vi det første kastet der nå, det er jo mynt, og vi vet at mynt har verdien 1. Hva er sannsynligheten for at den første blir mynt når vi gjør ett kast? Det første kastet, jo, det er jo lik en halv. Pluss, så er vi på kast nummer 2, da er vi der på kast nummer 2. Jo, men det er da lik sannsynligheten for at verdien for at vi får en mynt der også, men verdien er jo lik 1. Hva er sannsynligheten for at vi får mynt nummer 2? Jo, det er at vi får mynt i første og samtidig mynt i andre, altså en halv opphøyd i andre. Så når vi summerer disse her, det blir altså en halv pluss en fjerdedel. Og en halv pluss en fjerdedel, det vet vi at en halv er det samme som 2 delt på 4. Vi tok da fellesnavnet. Og 2 pluss 1 er 3 fjerdedeler. Og 3 fjerdedeler er det samme som 0,75. Med andre ord, det er det vi fikk der nå. Så det er måten vi fikk frem det tallet 0,75 på. La oss ikke bruke mer tid på det nå. Jeg vil bare forklare deg at tilsvarende regner ut disse. Men hva er da sannsynligheten for at vi får mynt i første og mynt i andre? Jo, det er da lik en halv gange en halv. Og det er lik en fjerdedel, som er da lik 0,25. Det betyr at høyden på denne er da en fjerdedel, eller det samme som om du vil, 0,25. Og når vi gjør det for de tilsvarende de andre utfallene her nå, og gjør det på tilsvarende måte, så får vi da her nå en fjerdedel på alle de fire utfallene vi har her nå. Da er vi ferdig med kast nummer 2. La oss nå ta at vi har tre kast. Vi kastet mynten 3 ganger. Hva skjer da? Jo, vi prøver å plotte sannsynlighetsloven, eller bare sannsynligheten som funksjon av x3, som er da på en måte gjennomsnittet av hjelpevariabelen sett. La oss da for eksempel regne ut den karen her, som er denne. Jo, vi ser da på at utfallet er lik krone, mynt, mynt, og vi da regner ut x3 av krone, mynt, mynt. Det er da lik, ifølge den formen her, summen fra i lik 1 til 3, fordi at vi har nå 3 myntkast, hjelpevariabel z av ui, gange vekta ui på den måten her nå. Jo, da ser vi, i det første tilfellet så har vi krone, men der er jo verdien 0, så det blir bare sånn. Gange at vi får krone på den første, da, som er en halv, om vi vil, men det er fortsatt lik 0. Pluss at nummer 2 er, kast nummer 2 er mynt, jo, men det er jo da det samme som at verdien til mynt er 1. Og hva er sannsynligheten for at vi får krone først og så mynt? Jo, det er en halv i andre. Så det siste kastet, tredje og siste kastet, det er den her. Det er da mynt på den siste. Ja, men vi vet jo at verdien på mynt, det er 1, så da har vi verdi ganger vekt. Og vekta er at vi får krone, mynt, mynt. Jo, det er da lik en halv opphøyd i tredje. Og når vi da, det der er jo lik 0, og da får vi, det bare fortsetter å regne litt her, det her er lik en fjerdedel, pluss det her er da lik en åttendedel, sånn som dette. Og så sier jeg at, jeg finner fellesnevnet her, og så sier jeg at en fjerdedel her, det er det samme som 2 åttendedeler. Og da blir dette her, 2 pluss 3 er da 3 åttendedeler, er da sannsynligheten for at dette utfallet inntreffer, og det er det vi har her, 3 åttendedeler. Så hva er det verdien på den x3-variabelen? Så hva er vekta til den? Jo, det er at vi har 3 kast, som er da en halv gange en halv gange en halv, som er da er like en halv oppe i tredje, som er like en åttendedel. Og det blir altså
den høyden der for sannsynlighetsloven, og tilsvarende gjør vi da for de andre utfallene i det tilfellet når vi har tre kast som vi skal kaste med mynten. Da ser vi på Nils antall kast, og skal vi bare vise dere hvordan dette generaliseres. Da ser vi at vi har da x Nils her, og vi har sannsynlighetsloven her nå, som funksjon av da den stokastiske variabelen. Og da ser vi at vekta, så her er det verdi her nå, her er det verdi på x. På x-en. Men hva er da sannsynlighet for at det inntreffer? Jo, det er da 1 over n, sånn som det var tidligere, for da var det da 1 over 3, sånn som vi hadde på siste gang når vi hadde tre kast. Og generelt da, når vi har Nils antall kast, så er vekta til denne høyden, om du vil, 1 over Nils. Og jo større antall kast vi har, jo større Nilsen blir, jo mindre blir vekta. Og da ser vi at disse her utfallene her nå blir tettere og tettere, men da ser vi også at dette er en mapping, som sagt, for en stokastisk variabel. Du tar altså fra utfallsrommet og mapper inn i intervallet fra 0 til 1 i vårt tilfelle, og det er nettopp det vi gjør. Vi tar den stokastiske utfallsrommet her, og så tar vi de utfallene og mapper inn opp i det intervallet, i dette tilfellet, som ligger mellom 0 og 1. Oppsummert. Et kast, så ser vi at vi har sannsynlighetslov som funksjon av verdien til den stokastiske variabelen. Da er høyden eller vekta lik en halv. Sannsynlighetsloven som funksjon av verdien til den stokastiske variabelen x2 når vi har to kast, blir da en fjerdedel. Når vi har tre kast, så ser vi også på sannsynlighetsloven som funksjon av x3, ja, men da er det bare en åttendedel. Og generelt når vi har Nils kast, så ser vi at da vi har xn her, og vi ser på fortsatt sannsynlighetsloven, da ser vi at høyden her blir enda mindre 1 over n, sånn som dette. Og da ser vi at det blir mindre og mindre og mindre, og vi ser også at den tettheten, avstanden om du vil, mellom disse stolpene i stolpediagrammet, det blir da tettere og tettere og tettere, og her blir det veldig, veldig tett her nå, og i den grensa, når n går mot uendelig, så blir dette her en sannsynlighetstetthet, som vi kaller det. Så, for en kast, så ser vi at jo flere kast vi har, desto lavere blir sannsynligheten for å få et spesifikk sekvens fra utfallet. X mapper altså fra utfallsrommet, omega, til alle punktene inn i intervallet mellom, i vårt tilfelle, 0 til 1. Da har vi sannsynlighetsloven her, som funksjon av xn da, når vi har n-kast. Så, det vi nå kan gjøre, er at hvis vi nå ser på intervallet fra a til b, så ser vi at da ser vi på dem her nå, under her. Så hvis vi da ser på intervallet fra a til b, så er det likt da Bjørnar minus Arne, siden dette er da andelen av alle følgene i omega som mappes mellom a til b. Så hvis vi nå ser på et intervall i stedet for, og det er poenget her, at vi ser da på et intervall mellom a til b, og tar bare ut de utfallene i utfallsrommet som mapper inn i intervallet mellom Arne og Bjørnar, så får vi da den sannsynligheten for at den stokastiske variabelen ligger mellom der. Altså det er en andel av utfallene som faller inn under intervallet fra Arne til Bjørnar. Og det leder oss da naturlig over til definisjonen av en kontinuerlig stokastisk variabel, nemlig at x er kontinuerlig dersom sannsynligheten for at en eksplisitt verdi for x her nå er lik null, for en stokastisk variabel er lik null, for alle x i på den reelle tallinja r. Så, hvordan får vi da en endelig sannsynlighet, siden vi har at sannsynligheten for en eksplisitt verdi av x er lik null? Hvordan får vi da en endelig sannsynlighet? Endelig betyr en ikke null. Hvordan får vi da en ikke null, en forskjellig fra null sannsynlighet, når sannsynligheten for en eksplisitt x er lik null? Jo, vi ser som sagt på et intervall, og det er nøkkelordet her. Et intervall.
Og da ser vi på andelen av utfallene som faller innenfor det aktuelle intervallet. Og da får vi en sannsynlighet som er noe annet enn null. Det er hovedpoenget og en stor takeaway fra denne videoen her. Så da definerer vi oss det vi kaller en sannsynlighetstetthet, nemlig at sannsynlighetstettheten f av x, da vi har en kontinuerlig stokastisk variabel x, den er da slik at hvis vi ser at sannsynligheten for at den ligger mellom Arne og Bjørnar, det er da et integral av sannsynlighetstettheten, altså vi ser på et intervall. Det er poenget. Det gjelder for alle a mindre enn b i dette tilfellet, så dette er startverdien, og dette er sluttverdien. En liten ting. P, altså sannsynligheten da, er et integral over a, fra a til b over sannsynlighetstettheten f av x. Så det er samme notasjon som vi har både for diskret og kontinuerlig, sånn som vi innledningsvis sa i denne videoen her, nemlig at sannsynlighetstettheten f av x, det gjelder både når x er diskret og kontinuerlig. Og jeg har lyst til å bare vise dere en liten ting der, nemlig at i det diskret tilfellet så får vi også sannsynligheten for at a, for at en stokastisk variabel ligger mellom a og b, det er lik. Det er lik altså ikke en integral, men en sum for at da x-en er element i da et intervall som dette her, av f av x. Så hovedpoenget er, i det diskrete tilfellet så har vi da en sum, mens i det kontinuerlige tilfellet så har vi et integral. Det er en veldig god huskeregel å huske på. Kontinuerlig så har vi et integral, mens et diskret tilfelle så har vi en diskret sum. Husk også det fra matematikken, at i det tilfellet, når vi har veldig små, uendelig små, infinitesimal liten maskevidde, på de intervallene vi ser på, så vil en diskret sum her gå over til et integral i den grensa. Så det henger ihop alt sammen, og det er konsistente definisjoner og konsistente læresetninger. Så, fordelingen til x bruker vi da å angi om x, uten å angi om x er diskret eller kontinuerlig, for det at vi ser det bare ut fra situasjonen, er blant annet om vi da har et integral eller en sum. Så vi, x er ikke noe spesielt med den, vi kunne ha snakket om x, y og z, men da har vi fått f av z, sånn som dette her, eller f av y, eller f av x, navnet skjemmer ingen, så dette kunne vært en stokastisk variabel y, for eksempel. Så, utfallene kommer altså uendelig tett i den grensa når vi så på det eksempelet som vi så på tidligere med antall kast, i den grensa når vi tar uendelig mange terningkast, og da får vi en kontinuerlig tetthetsfordeling. Det betyr at når vi da ser på f av x her som funksjon av verdien x, da ser vi at arealet da, fra a til b her nå, det er det arealet som ligger under grafen, da vi har startpunktet A og slutter på Bjørnar, det er da et integral fra Arne til Bjørnar over den tettheten f av x her nå. Så det er også igjen da, konsistent med det vi lærte i matematikken, det er et integral, at areal under grafen, det er da det samme som et sannsynlighet i vårt tilfelle. Da husker vi at vi så også på at vi hadde da et utfallsrom sånn som dette, der vi mappet det utfallsrommet, inntil der vi hadde en stokastisk variabel som tok altså å mappe fra et utfall fra utfallsrom omega og inn i vårt tilfelle da, i det tilfellet inn under intervallet fra A til B. Eller ja, fra A til B i det tilfellet her, og da får vi dette arealet her. Men det er på tross av at sannsynligheten for et spesifikt utfall er lik null, jamfør myntkast som vi så på tidligere. Så da ser vi her nå at i det diskrete tilfellet så får vi følgende da, at sannsynligheten for at A er mindre eller lik, skal vi se her, A er mindre eller lik X er mindre eller lik B, altså at X lik mellom A og B i det diskrete tilfellet, er jo som da nevnt at da er X-en element i det arealet fra A til B, innenfor intervallet fra A til B, over punkt sannsynligheten, så det her kalles punkt
sannsynlighet. Mens det i det diskrete tilfellet så kalles da den karen her, den kalles da for sannsynlighetstetthet. Så dere ser at vi bruker f av x både der, og vi bruker f av x der, både i diskret og kontinuerlig tilfelle, men vi har forskjellige navn på det, for det ene er en tetthet, det andre er en punktsannsynlighet. Så da får vi en kumulativ sannsynlighetsfordeling og sannsynlighetstettheten, nemlig den kumulative sannsynlighetsfordelingen store f, den er da lik et integral der vi starter å regne og summere opp til en viss verdi x, så det her er da startverdi og sluttverdi. Og vi summerer da fra minus uendelig opp til verdien x av sannsynlighetstettheten. Ut fra det her så følger det umiddelbart at integralet fra a til b, det er da lik sannsynligheten for at x-en, så kastisk av variabelen, er mellom a og b, er da et integral fra a til b, og det er da bare differansen mellom den kumulative sannsynligheten fra a til b, sånn som dette. Dette er veldig analogt med et diskret tilfelle. La oss se litt på det. Så la oss sammenligne diskret og kontinuerlig kumulativ fordeling, og få det på ett brett. Så hvis vi ser her, har vi da den kontinuerlige. Det første starter vi med diskret. Diskret kumulativ sannsynlighet. Da ser vi at vi har her en sum, og vi har her også bare en differans. Differans, når vi skal finne lille f-en, så tar vi differansen mellom to påfølgende verdier i den kumulative sannsynligheten. Så hva er likheten og ulikheten nå i den kontinuerlige tilfellet? Jo, da ser vi at den summen her har gått over til integral, så det er jo ganske naturlig. Og vi ser også at det er det samme som før, er det at vi har en differans mellom de kumulative sannsynlighetene fra Bjørnar til Arne i dette tilfellet. Fordi at vi har da et intervall fra A til B. Bare en liten sånn bagatell. Noen har med den store x-notasjonen der. Av og til så dropper vi det. Du ser at her har vi droppet det, og her har vi det med. Der er vi litt slurvete, må vi innrømme, og det er store variasjoner på praksisen. Noen har det med, noen har det ikke med, og vi har ikke vært helt konsistent akkurat her, men ha det i bakhodet at den f-en her, det er det som er viktig, at vi har en stor bokstav for kumulativ, og liten bokstav for den tilhørende punktsannsynligheten, eller sannsynlighetstettheten. Så, dette er altså den kumulative sannsynlighetsfordelingen, og fra fundamentalsetningen i kalkulus, så vet vi at når vi deriverer et integral, det er altså inverse operasjoner, så får vi tilbake igjen integranden, i dette tilfellet sannsynlighetstettheten. Så derivasjon og integrasjon lærte vi i måte er inverse operasjoner, de utligner hverandre. Så, den kumulative sannsynlighet, den finnes da alltid, og den her, mens tettheten, den finnes kun dersom f er deriverbar, altså dersom f lar seg derivere, da finner vi den lille, mens den store, den da finnes alltid. Så det er en liten subtil forskjell der, at vi kan alltid gå ene veien, og nesten alltid den andre veien, men der er det da at vi skal gå den deriverbare veien, så må da den kumulative fordelingen være deriverbar. Dette er litt teknisk, men jeg vil at dere skal vite det, og så skal vi se litt på et konkret eksempel ganske snart. Og her er eksempelet med myntkast og kumulativ sannsynlighetsfordeling. Vi antar at følgende fordeling er gitt, nemlig at den store f-en er 1 minus en eksponensialfunksjon. Og da står det at vi skal finne sannsynlighetstettheten til x-en. Det betyr at vi skal finne lille f av x når vi kjenner store f av x. Det er oppgaven. Og da kan vi løse den på følgende måte. Det er at vi deriverer den store,
For det at vi finner jo den lille ved å derivere den store. Og da vet vi at den lille er gitt ved en deriverte. Og da setter vi inn her nå, setter vi inn den der inn for den deriverte av den store, og så da er vi å derivere den karen der. Da vet vi at vi deriverer da eneren, det blir null. Så deriverer vi en eksponensialfunksjon, og her er det minus x-en her nå, derfor så får vi den minusen ned når vi bruker kjerneregel. Ikke tenkt å gå inn på detaljene der. Og da står vi igjen med at dette der er i x-t, er da sannsynlighetstettheten, den lille f av x-en, som vi ble bedt om å finne, gitt at vi har den store f-en. Og den funksjonen her, den er deriverbar, så det er også i orden å gå den deriverbare veien. Oppgave B er, vi skal da finne sannsynligheten for at den stokastiske variabelen ligger mellom 0 og 2. Jo, da ser vi at den kumulative fordelingen, den er da lik. Da bruker vi teoremet fra i stad, er at en sannsynlighet for at x-en ligger inni et intervall, er jo integralet over tettheten fra start til mål, og fra start til mål er i dette tilfellet fra 0 til 2. Men det så vi jo i læresetningen i stad, at det er bare differansen mellom den kumulative fordelingen fra slutt til start. Og det er jo det som er fundamentalsetningen i kalkulus. Men vi har jo den her, den er jo oppgitt i oppgaven, så er det bare å sette inn. Og da setter vi inn f av 2, som blir den der, for da setter vi inn for x lik 2. Og den der, f av 0, da setter vi den inn der nå. Og da ser vi at en eneren der og en eneren der strykes. F av 0, den er jo lik 1, så da får vi at det her blir, altså den, om du vil, da skal vi si at den eneren der og den eneren der stryker mot hverandre, så da står vi an egentlig bare med denne der, som er da 0,8647. Så det er altså sannsynligheten for at den stokastiske variabelen, som er beskrevet av følgende kumulative sannsynlighetsfordeling, den er da gitt ved differansen mellom den store f-en, som er da 0,86. Altså er det 86% sannsynlighet for den stokastiske variabelen beskrevet av denne, at den ligger da mellom 0 og 2. Det er 86% sannsynlighet. Så, oppsummering. Den kontinuerlige stokastiske variabelen, den er da gitt ved at sannsynligheten ligger 0, tro det eller ei. Vi har snakket om sannsynlighetstettheten. Vi har snakket om kumulative sannsynlighetstettheten. Og når vi har en kumulativ sannsynlighetstetthet, så er den gitt ved dette integralet her, i det kontinuerlige tilfellet. Vi vet også at egenskapen til sannsynlighetstettheten, at den da må ligge mellom 0 og 1 for alle gyldige verdier av x. Og da vet vi at å finne sannsynligheten for at x-en ligger i en intervall, da må vi se på, som sagt, da, et intervall. Det er nettopp det som gjør at sannsynligheten blir endelig, på tross av dette. Og da får vi da differansen mellom de kumulative sannsynlighetene. Og i det diskrete tilfellet, der skrev jeg rett, diskrete tilfellet, så ser vi at da blir f av x, sånn som dette her, det blir da en sum av x i er mindre eller lik x av f av x i, sånn som dette her, altså en integral, altså et integral går over til en sum når vi går fra kontinuerlig til diskret, men det er jo faktisk diskret som er mest fundamentalt, så vi kan heller si det på den andre veien, at når vi går fra diskret til kontinuerlig, så går vi fra en sum til et integral. Den her er, kan du si, den samme, og hvis vi regner ut i det diskrete tilfellet sannsynligheten for at den stokastiske variabelen ligger mellom a og b, så er det altså en sum av at x i-en er da innenfor intervallet a til b, sånn som dette, av punktsannsynligheten f av x i. Da har vi kommet gjennom videoen.